Og hva skjer i Norge? Nei, men Norge er alltid i fare her når det gjelder degeneration. Fordi, hvorfor? Fordi det er et lite samfunn med veldig tette forbindelser med folk, mellom folk. Ikke sant? Alle kjenner hverandre, og alle skiller noe til hverandre. Men alle har noen, har fått noe, la oss si, gratis fra de andre, og nå skal de betale tilbake. Og så de andre også får noe gratis. Og alle er nødt til å bli takknemlige for forskjellige typer service. Så da har du spesielt på toppen et system som begynner å bli etter hvert litt korrupt, og etter hvert enda mer korrupt, og så videre. Terje Tvedt har skrevet om dette. Jeg behøver ikke å gjenta alt. Dere har rammet, han snakket om bistands-Norge, men det, jeg tror det er ikke bare i bistand-Norge. Det er transport-Norge, det er jernbarn-Norge, det er helsevesen-Norge, og så videre, og så videre. Her begynner det. Her begynner den degeneration, institusjonell forvitring, ikke sant, som vår venn Neil Ferguson har snakket om i sin bok. Og det er mange lignende tilfeller av, la oss si, udemokratiske avgjørelser og mangel på transparens og krenkelse av enkelte personer i beslutningsprosesser. Min egen bete noir er Ringnes, Christian Ringnes og hans park, ikke sant? Fordi jeg har studert saken, og den parken, selv om jeg mener nå begynner jeg å like parken, ok, to hell with it, jeg studerte saken, og jeg vet 100% at han har forsøkt, og han har fikk det til gjennom A, bestikk, B, skjerme, C, i sine forbindelser, ikke sant? Og det overkjøring av alle demokratiske regler. Det samme gjelder skyscrapers i Bjørvika, ikke sant? Det er en slags bare norsk penis envy som ytrer seg der. Det var for å avslutte og provosere en diskusjon, så har jeg tre forslag. Hva kan egentlig Norge gjøre i det forvirrede eller degenererte Europa? Eller stadig degenererte Europa. Så mitt første forslag dreier seg om forsterkning av det åpne samfunnet. Og jeg er enig med den algeriske forfatteren Yasmina Kadra, hvis noen har ikke lest, så anbefaler jeg, som har skrevet at vestlige eliter bør støtte opposisjonelle muslimer som utfordrer islamisme. I dag er disse opposisjonelle ensomme i en dobbelt forstand, som outsider i den vestlige kultur og som kriminelle blant sine egne. Så det betyr også at han, det er ikke hun, det er han som han tok navnet Yasmina Kadra. Han mener at det er utrolig viktig at vi skaper en solidaritetsfront med opposisjonelle fra muslimske land som bor i Europa. Og hvis det allerede eksisterer en slik bevegelse, eller Europabevegelsen har allerede gjort det, så melder jeg meg igjen som, la oss si, som et medlem med en gang. Det må jeg innrømme, fordi jeg tror det her ligger også et problem. Vi må bedre, det er disse dialogfolk som bor i Europa, som er tidligere opposisjonelle, som er veldig lett anklaget av anti-islamisme, men de er ikke det. De er egentlig veldig, tror jeg, fortvilet veldig ofte. Så som jeg, ikke sant, har de hatt en sånn lengsel etter den friheten som Europa kan tilby i dag i land som Norge. Det andre forslaget dreier seg om den manglende historien som skulle forene og sementere Europa. Og det som var litt tragisk, at det var, og liksom ironisk kanskje, og det var et forsøk på å skape et sånt myte. Jeg vet ikke om dere husker, i 2003 så publiserte to filosofer, Jørgen Habermas og Jacques Derrida, sitt berømte manifest med titlen «Europa som filosofene drømmer om». Og det var dette essayet, manifest, var publisert i alle store avisene. Jeg var helt overrasket over det essayet, fordi jeg må innrømme, det var veldig sjokkerende for meg. Det viste seg, først og fremst var det selvfølgelig manifest rettet mot invasjonen av Irak, og dette var også et essay som forsøkte å overbevise oss at vi i Europa må definere oss mot USA. Og definere seg mot noen er alltid farlig. Det mener jeg, det er begynnelsen på alle disse disasters som vi har hatt i fortiden. Så det er den verste råd som vi kunne ha fra to fremtredende filosofer. Det mener jeg veldig sterkt. Det andre er at
deres drøm om Europa antydet ingen medfølelse, solidaritet eller hjelp til svakere eller fattige nasjoner eller i Øst-Europa eller til folk som har gode grunn til å be om asyl i Europa fordi de flykter fra totalitære regimer. Det var bare et pompøst fransk-tysk herredømme som forteller alle hva de må tenke, ikke sant? Jeg må være mot USA, og hvem de må hate, ikke sant? Og mussen er yndlingsord i det manifestet, og det er helt utrolig. Det er mussen. Dette er neppe det Europa jeg har lyst å være med, eller jeg har lyst å slutte meg til. Jeg tror at vi trenger mer av det kreative å åpne Norge i Europa, og det åpne Europa i Norge. Jeg har påstått i min pamflett, Verdens beste land, at paradoksalt nok inkarnerer det europeiske landet, eller Norge, Norge som er minst entusiastisk til det europeiske fellesskapet, så inkarnerer Norge det Europa som Habermas og Derrida drømmer om, nemlig et land av toleranse, åpenhet, velstand, evig fred, reform, pluralisme, demokratisk styresett og så videre. Så egentlig det, som det store paradokset i Europa er det minst den europeiske outsider og den minst entusiastiske europæren er mest europeisk. Ikke sant? Så Norge er egentlig på mange måter, så som dere husker det berømte essayet som Hans Magnus Enzensberger har skrevet, at Norge er både største folkemuseum og største fremtidslaboratorium i Europa. Jeg tror det stemmer fremdeles i dag, ikke sant? Som folkeskansen, folkemuseum, med sine egne gamle, la oss si litt konserverte tilstander. Og Norge, det som er også interessant, at Norge ikke behøvde å anstrenge seg å bli europeisk. Og det er, tror, litt urettferdig. For bare tenk hvor vi østeuropere måtte anstrenge oss for å bli europeere og bli inkludert, ikke sant, i Europa. Herregud, det var så mange som satt i fengsel, så mange som lidde, så mange som ble drept, og så videre. Dere har fått det til som dessert, ikke sant, på bordet. Og det er de europeere som på mange måter representerer de verdiene som hele verden leter etter og lengser. Så mitt tredje forslag er at Norge kan bidra til å bygge fronten av sterke og opplyste europeiske eliter som trengs i dag. Det er ut fra mine europeiske studier, så mener jeg at veldig mye er avhengig av tilstanden, den åndelige tilstanden til norske eliter, norske intellektuelle eliter, norske intelligensia. Hvis de kapitulerer, så vil situasjonen i Europa ligne på den kjente vitsen om kannibaler. Det er en déjà vu-vitsen. En antropolog kommer til en afrikansk bygd, og så spør, er det noen kannibaler igjen i landsbyen? Nei, min herre, sier høvdingen, vi er meget sivilisert nå. Vi har spist den siste kannibalen til frokost. Ja. Så det er på mange måter en situasjon som vi vil helst unngå. Ok, men da foreslår jeg at jeg slutter her og ber om kommentarer. Kommentatorer er veldig opplyste mennesker, så jeg håper å lære noe her. Takk skal du ha, Nina. Jeg har en svensk kollega som bodde 20 år i Norge, Ulf Lindström, professor i Bergen. Han har flyttet tilbake til Sverige, og han har også, som du da, sett på nomen veldig likt på det du har, og han sier at det er en ny forståelse i Norge i politikken som har vokst frem, det han kaller AMK-kanalen. Ikke den valgterritorielle som vi nettopp har vært gjennom, ikke den korporative kanalen, men AMK-kanalen. Og det er altså akademia, media og kultursnobberiet. Og det er vel litt det du kritiserer, denne holdningen til den europamasokistiske holdningen til denne AMK-ligaen som da styrer veldig mye. Så tusen takk for et utmerket innlegg. Tankevekkende selvfølgelig, men det trenger vi fra norsk side når vi skal forholde oss til Europa. Vi har som sagt to utmerkende kommentatorer, og jeg vil gi ordet først til Bård Larsen, som jeg sa i sted, har vært opptatt av de store spørsmål. Du må ikke si sånn. Og nå har han fått noe å tyge for, og kan han sette i gang. Vær så god, Bård. Hoppe til Wirkola. Eller Vitosjek, da. Jeg kan jo prøve å gjøre det, så den sitter.